bare at de løs på NTG Bærum. Dette er min promotion-video. Jeg er en stor og høy bekk som er god til å bruke kroppen min for å vinne tilbake pucken. Jeg har harde og presise skudd. Komme inn på Salming Elite. Komme inn på NTG. Bli tatt ut på U16-landslaget. Bli tatt ut på A-landslaget. Bli draftet til NHL. Vinne Stanley Cup. Glede. Viljen til å nå toppen. For å nå langt i idretten din er det viktig med sunt og variert kosthold og mye søvn. Jeg har trent mye variert, som har gjort at det har blitt lettere å bli en god hockeyspiller.